God morgen. Det er lørdag morgen, og jeg er på jobb. Det ble mørkt. Ja, jeg er på jobb. Gleder meg egentlig veldig til å jobbe i dag. Mest fordi at jeg ikke har gjort noe spesielt hele uka egentlig, og det skal bli deilig å bruke kroppen sin litt igjen. Også for å sjekke litt hva han tåler. Jeg håper jo at jeg ikke får vondt i dag, eller at jeg klarer å jobbe uten problemer. Så får vi se. Jeg hadde jo ganske vondt i går, men jeg tror det var i brokket og ikke i tarmen, så vi får se. I hvert fall, nå starter dagen. Vlogmas dag 3. Woohoo! God morgen! Jeg har fått litt bedre tid på morgenen enn jeg trodde jeg kom til å få. Så jeg tenkte det at jeg skulle ta og åpne kalenderene mine før jeg føner meg og drar på jobb. Første er sjokoladekalenderen, og luke nummer 3 er her. Cupcake. Anna, som da er mammaen i dette her, hun lager så utrolig mye bra cupcakes, men det er vanskelig å få ut litt øyeblikk. I dag så er det min tur til å åpne, hva heter det her? Body Shop heter det. Nummer 3 her. Jeg må si at jeg gleder meg til å finne ut hva som er i noen av de tynne. Men det var veldig sent, skal vi se. Første er 9. Det her er da nummer 3. Og jeg lærte i går at det står ting på siden av esken. Så på 3 så står det Be a Force of Good. Så jeg tenkte vi kunne sjekke hva som står på de andre også. A Christmas Cracking Beauty Bounty. Jeg vet ikke hva det betyr nå. Det var fransk. Vi tar den engelske siden. Make today a life changing day. Så da Be a Force of Good. Det ser også ut som når alle, at vi, kanskje vi skal snu de vi har åpnet. Skal vi se. Vi finner ut noe nytt hver eneste dag når det gjelder disse kalenderene. Looking good, looking good. Hei, bror. Det her er... Og de kremene her har jeg hørt mye bra om. Det er vitamin E moisture krem. Som jeg da tror bare er en sånn dagkrem type ting. Og den er ganske tung, så det er ganske bra med produkt oppi den her. Så det likte jeg. Men nå skal vi ta og snu eskene. Det er også en grei måte å se hvem man har åpnet på. Så det er vel kanskje det som er vitsen, siden man må ha de inni her igjen, sånn ikke ting bare flytter på seg. Så det skal bli spennende å se hva det her staver til slutt da. Skal vi se om vi klarer å gjette det før alle er snudd. Det er tid å åpne kalenderen, og det er en svær uke i dag. Jeg vet ikke så mye, det skal være vanskelig da. Der fikk jeg sånn krøllvippetang-ting til øyevippene. Kult. Jeg har også tatt flakskalenderen vår, og der fikk vi en sånn krans til. Det hadde vi i går også. Noe som vil si at vi har 2 kranser. Og får vi 6 kranser til, så vinner vi 2000. Tjo! Nå har jeg redigert videoen til i morgen. Jeg har pakket sammen det jeg skal ha med. Så nå skal jeg bare kle på meg og så dra. Jeg skal til Petter fordi jeg skal være sammen med Petter i dag. Og han reiser til København i morgen.
på noen sånne jobbgreier. Så derfor så skal vi ha kvelden sammen, og det blir veldig koselig. Jeg må bare huske på å stoppe innom butikken og kjøpe selleri, for det mangler vi. Vi har funnet ut en oppskrift i en sånn kokebok som han fikk av meg til bursdagen sin, som vi skal lage sammen i dag, så det blir koselig. Mamma har kommet på besøk. Hallo! Og hatt med seg sushi fra Mamma Sushi. Ja, og det var hyggelig å gå. Men det var mye folk som satt der også da. Ja, men jeg tror de har pusset opp litt, skjønner du, for at det var litt annerledes der enn forrige gang jeg var der. Så, litt sånne andre bord og sånn. Og nå skal vi se på Sherlock! Ja, nå har hun fått overtalt meg, så nå blir vel jeg hekta da. Det passer bra for en migrenefylld dag. Uff, ja. Dagen i dag har vært lang når man har migrene på jobb. Det er ikke noe hyggelig. Jeg får hilse fra både Guro og meg, men Merete og tvillingbroren hennes, Andreas, har bursdag, altså 4. desember, hvis jeg har skjønt det riktig. Så gratulerer så mye med dagen til dere begge to. Håper dere får en kjempefin dag. Og så skal jeg hilse så mye fra Guro, men hun er jo ikke her, så jeg bare gjør det for oss begge to, ja. Hvis ikke Guro allerede har gjort det i et klipp til bloggen da. Men da har dere blitt gratulert opp til flere ganger. Men jeg håper dere får en kjempefin bursdag. Hva er det hvis du har på vaskemaskinen? Nei, men det var 10 minutter igjen eller noe sånt, for jeg bare tok en sånn kort vask. Ja, nå sier vi ha det til mamma. Ha det! Hva synes du om Sherlock da? Sherlock virker bra. Ja. Skikkelig fiffige saker og litt humor. Ja, og så spiller han genialt, han Benedict Cumberbatch. Han spiller veldig bra, han gjør det. Men han andre spiller bra, og jeg liker han. Han er en dude som bare charmerer meg. Jo, nei, det er en morsom serie, og jeg liker at det er litt humor. Ja, det er likevel. Ha det bra. Ha det. Ha det, ha det. Og Carl, ha det. Ha det. Jeg venter på at vaskemaskinen skal bli ferdig, det er 17 minutter igjen, og så skal jeg gå og legge meg jeg også. For jeg er så trøtt jeg blir. Oi! Jeg blir litt sånn trøtt og sliten når jeg har gått og hatt vondt så lenge. Men jeg får vente på, nå er det på å si søpla, vaska. Men mens vi venter på vaska, så skal jeg redigere den vloggen her. Så jeg sier takk for i dag, og så ses vi i morgen. Og så får dere ha en flott dag. Mwah.